Welcome back to the channel, guys. Today we are in beautiful Frognerparken and we're going to ask Norwegian people about their thoughts on the USA and Americans. Let's dive right in, guys. Hva dine tanker om USA? Oi, jeg har bodd ett år i USA selv. Okay. Så jeg synes at det veldig spesielle mennesker der. Mm. Så uansett hvor du drar, selv om USA forskjellig, så det veldig spesielle typer mennesker der. Og, ja, men de veldig, enten veldig konservative eller veldig liberale. Mm. Jeg synes mange amerikanere litt arrogante. Okay. Litt sånn selvsentrerte. Mm. Men alt i alt et veldig fint land egentlig. Det jo veldig sånn, de veldig åpne folk. Oi, ja. Mm. Sånn lett å snakke med og... Ja. Hvilken stat var det du var i? Minnesota. Ja? Mm. Er de kanskje litt ekstra konservative i Minnesota? Ja, veldig. Mm. Ja, både en liten by i Minnesota også, så det okay. er så ja. Veldig konservative. Det er et veldig flerkulturelt land, har jeg vært på ferie der, og følger litt med på politikken. Mm. Ganske interessant land. Ja. Mm. Hva tenker du? Ja, det skjer veldig mye der. Ja. Men det, jo, det dekkes jo også veldig mye av hva som skjer der. Så det, ja. Det er veldig kulturelt, det påvirker veldig mye av det som skjer her. Med en gang så tenker jeg at stort, mm. Mange stater, jo. Mm. Har du vært i USA, eller? Jeg har ikke vært i USA enda. Nei? Nei. Er det på bucketlista? Det er på bucketlista, ja. Mm. Med, kanskje for World Cup neste gang. Ikke noe spesielt bra, egentlig. Nei, hva tenker du på da? Det virker litt tredje verdensland, på en måte. Det er liksom, ting går til helvete der, virker som. Mm. Litt ærligstand da, men... Du går ikke akkurat, det er det beste plassen å være, i hvert fall. Mm-hmm. Sånn. Hva tenker du? Litt samme, egentlig. Ja. Jeg føler bare dårlig helsevesen. Mm. Føler jeg bare korrupt og alt, egentlig. Det varierer. Fint land, men ja. Sånn styrt dårlig. Hva tenker du liksom om amerikanere sånn spesifikt? Jeg føler at de fleste våkner jo nå, da, til mye som skjer. Mm. Og det er veldig mange som har en mistro til staten, og det er farlig. Det, det mener jeg er litt så farlig. Du kan ikke ha at majoriteten har en mistro på staten, da, governmenten. Mm. Jeg har kanskje litt fordom om det. Jeg har mange gode amerikanske ja. Venner, men nå har jeg møtt noen der man tenker litt sånn, ok, de har ikke helt peiling på, i hvert fall geografi, Europa ja. Og litt sånn, litt sånne ting. Ja, hva tenker du? Ja. Jeg føler det er litt for stort land til å si alt for generelle ting om amerikanere. Da. Ja, det er litt for mange mennesker som bor der på en måte. Ja, ikke sant. Så, men, det er jo ganske stor variasjon mellom de som bor på landet og de som bor i de store byene og små byene og sånt. Da. Mm. Mm. Det kan variere ganske mye med tanke på hvilken stat og sånn du befinner seg i. Ja, det tenker jeg. Mm. Mm. Tror du de er mer konservative eller liberale i USA? Jeg tror jeg kommer litt an på staten, men sånn generelt sett så er de kanskje litt mer konservative. Ja. Ja. Jeg tror det kan være både mer konservative og mer liberale, men gjerne veldig mye mindre sosialistiske da, altså enn her. Ja. Så det er ikke så opptatt av å ta vare på hverandre, men å klare seg selv. Si. Overfladiske. Veldig sånn, tenker mer på seg selv på en måte. Ja. At det er litt sånn, jeg vet ikke, du skal liksom, ja, det virker så kapitalistisk tankegang, liksom, selve menneskene da, og at det er liksom, de skal alltid tjene på ting, på andre, og det er alltid, ja, du ser liksom, være i verdien på folk, altså, pengemessig, ja. Ja, jeg skjønner. Sånn. Så mye penger jager, liksom, det er mye fokus på det. Ja. Mm. Hva tenker du? Ja, egentlig enig, jeg føler sånn, hvis jeg tenker på en stereotypisk amerikaner, så tenker jeg sånn, en høylytt person som drar til Europa på ferietur på sommeren. Ja. Bare klage. Den personen som du hører bak deg på restauranten som er mega høylytt og ler høyt og sånne ting. Hva tror du er den største forskjellen på Norge og USA? Oi. Ja, det er vel kanskje en tanke at du skal klare deg selv da. Mm. De som dro bort starten var jo for å få frihet og selvstendighet. Det henger nok litt igjen i dag, ja. Ikke sant? Mm. Hva tenker du? Jeg er enig i det. Her er det mer staten tar sørge for at du kan prøve ting, men at det går greit hvis du ikke får det til, mens i USA så
så er det kun opp til deg selv om du får det til eller ikke. Jeg tror at nordmenn, de er mer åpne for ting. Man kan overbevise nordmenn om flere ting. De kan ha litt flere meninger samtidig. Og også om det er noe de er uenige med, så kan de på en måte, altså de respekterer deg uansett, sant? Amerikanere, de føler jeg er nesten født med en mening. De har en mening selv, og så stikker de til den, og så er han veldig konservativ, sant? Enten så er du superliberal, kan være sånn, du kan være hva slags skjønn du vil, eller ikke hva, ja, men sånn bytte skjønn når du er liten og sånne ting. Eller så er det sånn at homofile er kanskje, altså, det finnes ikke, det er et valg, sant? Og så har du den meningen, og så er det nesten ingen forandring på det. Så det tror jeg er en stor forskjell. Janteloven. vet ikke, janteloven, historie, altså, vi kommer på en måte forskjellige plasser, så vi har jo andre verdier ja, som går janteloven, så jeg tror egentlig det er det største. Når det gjelder kulturell og måten vi oppføres mot henne, så er jo janteloven, jeg føler, vi er mye bedre på oss selv og ikke opp i det trynet på andre, som de kan være. Ja, ikke sant? Og du legger merke til når det er en amerikaner der. De trenger ikke å gjøre mye en gang før du ser at det er amerikaner. Ja, så, ikke sant? Ja. Ja. Det kan være litt sånne narsisistiske tendenser nesten, tenker du på? Ja. I hvert fall i forhold til, hvis du kommer til Norge, så er jo vi veldig typisk reservert som befolkning, føler jeg. Mens USA er egentlig stikk motsatt. Ja. Og det er jo på godt og vondt. Ja. Jeg synes det er jo bra det der med at det er litt mer normalisert å snakke med folk som du ikke kjenner og sånn der. Ja. I forhold til her, men personlig så synes jeg det er litt digg som vi har der da, på en måte. For det har jo litt mer community liksom i USA. Det er jo litt vanskeligere å få venner og være sosial i Norge da. Ja, så. Du hører om folk fra USA da, for eksempel, som kommer til Norge for å studere eller bare bo her litt. At det er veldig mange som sliter med å komme seg inn i et miljø. At fordi mange er veldig reserverte. De tar ikke inn nye folk. Så det er jo veldig dumt. Altså, de vennene vi har i Norge er jo på en måte de vi har fra barndommen, som oftest. Så det er liksom, hun er kjent siden null. Ja, ikke sant? Folk henger folk med liksom sin egen gjeng, altså. Ja. Det er ikke så lett å komme inn i nye gjenger. Er det åpne for å slippe inn nye folk? Jeg prøver jo å være det, men det er lettere sagt enn gjort. Ja, helt klart. Det er ikke sånn at jeg tar kontakt med en random person som jeg møter her og der, og altså, det er en ting å bare henge med dem på byen en dag, for eksempel. Ja. Det er jo ikke noe stress. Men det er litt annet å på en måte ta noen inn i gjengen din sånn permanent, eller hva jeg skal si. Jeg har aldri gjort det, i hvert fall. Det er jo på en måte min gruppe, og så er det litt sånn den gruppa. Så ja, det er jo litt sånn her i Norge. Takk på russetiden og sånn, og det er veldig sånn gruppert. Og det er veldig vanskelig hvis man er litt utenfor, da. Sliter litt med å liksom komme på banen, da. Ja, det er sant. Så der sliter jo Norge litt med. Det er jo der vi burde bli bedre på. Det er jo burde vi ta fra USA. Vi blir mer amerikanske på det området. Ja, men alt annet går fint. Der har du American Dream, men her er det mer litt sånn janteloven. Ja. Alle skal ha det likt, og det er positivt og negativt på mange måter. Det er et, jeg kan ikke gi deg mer juicy svar. Det er det jeg mener, da. Ja, hva foretrekker du best liksom, av de forskjellige kulturene mellom den amerikanske og norske kulturen? Jeg foretrekker den norske, fordi sosialdemokrati er absolutt noe vi trenger. Mm. Det er det. Du får et pust når du er her. Jeg har bodd 7 år i Emiratene, og så har jeg kommet tilbake og fått et friskere pust her, og fått et nytt syn på Norge da, styreformen her. Har du noen amerikanere du liker spesielt godt, og eventuelt hvorfor? Oi, noen amerikanere jeg liker veldig godt. Kanskje Emma Stone, for eksempel. Nei, hun er vel britisk, jeg tror. Ja. Litt usikker. Hun ble litt det kan være. Anne Hathaway, hun virker britisk, men hun er faktisk amerikaner. Hun liker jeg veldig godt. Men det er fordi hun ikke virker amerikansk da. Du tenker på en skuespiller, da? Skuespiller, hun liker jeg veldig godt. Ellers er det sånn, for eksempel han, Bernie Sanders, også, politikeren. Han er jeg stor fan av. Han er i hvert fall litt sosialistisk, ligner litt mer kanskje på en norsk politiker. Han er ganske glad. Og så er jeg Taylor Swift-fan. Ja. Ja, Beyoncé. Beyoncé? Hvorfor det? Ja, de virker jo litt på bakken, egentlig. På en måte andre kjendiser, da. Ja, litt mer opplyste, liksom. Og de tar ikke opp viktige temaer som skjer i USA. Hva tenker du? Ja, altså det jeg liker med de artisterne er at de kanskje bruker plattformen sin, i hvert fall prøver å bruke plattformen sin på en litt positiv måte. Men jeg føler det er veldig sånn dobbeltsidig med kjendiser i USA, for de er sånn kjempe for liksom
bra ting som tar opp kvinnerettigheter og sånne ting. Og så samtidig så går de og tar privat flyet sitt hit og dit hver uke. Jeg er veldig fan av Taylor Swift, ja. Og vi skal jo på Taylor Swifts konsert. Og okay. Så det er de er mye bra artister. Ja. Så jeg liker tekstene og det de står for. Ja. Mm. Mm. Har du noen personer du liker spesielt godt? Ikke noe spesielt. Nei. Ja, ikke noen skuespiller, noen som... Nei, jeg har ikke så mye idoler. Nei. Så det, nei. Joe Rogan. Ok. Han er ganske flink til å snu, eller han er ganske flink til å komme med nye ting, ja, som folk må lære av. Ja, helt klart altså. Så ja, mm, det er det. Han hører jeg på. Han er veldig åpen og han har veldig mye kunnskap liksom. Ja. Mm. Men han er skjønt for å ha med kontroversielle, eller ikke kontroversielle folk, men folk som går kanskje litt imot systemet. Ja. Men det er også på tide da. Mhm. Og snakke litt om big pharma, big foods. Ja. Når vi tenker på amerikanere, hva er sånne stereotyper er det dere tenker på da? Hvis jeg kan bruke, jeg kan ikke si fat lenger da, så enorme, ja, enorme folk. Du kan uttrykke det akkurat sånn du vil. Ja. Nei, men ja, de er fatter da. Litt usunne. Usunne. Ja. Men det er veldig stereotypisk. Mm. Alle er jo ikke det, men det er veldig mange nordmenn som er fatter. Mm. Forhold til andre land i Skandinavia. Jeg bare tenker på masse ja, plastisk kirurgi og mye fake overalt, i hvert fall hvis du tenker på sånn California. Ja, California og sånn. Ja, ja, det er sant. Og jeg føler det bare veldig toksik, sånn sett. For det varierer jo veldig fra stat til stat også. Ja. Det er så innmari store forskjeller innad i USA, liksom. Ja, det er jo nesten 50 forskjellige land, på en måte. For, ja. Alle ulike områder har hver sine stereotypier. Ja. Du har liksom... ja, Florida med sine stereotypier. Ja, Florida man. Ja. Ja. Så, det er veldig vanskelig å ta dem som en gruppe. Ja. Det er jo lettere med nordmenn. Vi er jo 5 millioner, men de er jo 300 millioner, så det er liksom... Mm. Men jeg føler, hvis vi tenker over alle statene, litt større. Og så føler jeg bare matprodukter som de selger der, er bare stappet med så mye sånn... falske sånn, tilsetningsstoffer og sånn. Ja, det er jo dessverre at sånn, litt sånn Trump, det kan jo være litt sånn typisk amerikansk. Ja. Hva tenker du? Ja, ja, du har jo Trump og Trump-velger og sånt, men så har du jo, altså mange skuespillere, ikke sant, som er veldig, de oppfører seg ofte ganske stereotypisk. Da. Det blir dumt å si, det blir teit å si, men jeg mener ikke sånn på en øyeblikk måte, men folk som kanskje ikke vet så mye mer om resten av verden. Ja, jeg skjønner. Mm. Men det er det jeg tenker om amerikanere, men selvfølgelig, det finnes jo mange som ikke er det, men majoriteten tenker jeg er sånn da. Ikke sant? Ja. Tror du det kan variere litt basert på hvilken stat man bor i? Ja, selvfølgelig. Mm. Du har jo stater som Texas og sånt, som er sikkert større og mer ut i landområdene. Ja. Og så har du byene, ikke sant? Jeg ser for meg litt store mennesker, kanskje, som har en del sykdommer. Jeg er medisinstudent selv, så det er liksom, vi ser mange sånne her eksempler på alt. Ja, veldig mange med diabetes, for eksempel, og med litt usynne livsstiler, kanskje. Det er veldig sånn stereotypisk. Mm. Og igjen, det der at det er selvsentrerte. Hvis man ser en amerikansk turist, så hvis man ser at den er amerikansk med en gang når han kommer inn, sant? Tar veldig, veldig mye plass. Mm. Ja, det er veldig stereotypien. Thank you for watching, guys. Hopefully this video has provided you with some valuable information about what Norwegian people think about the USA and Americans. Remember to hit that like button and remember to subscribe. See you in the next video.